Hei, og velkommen tilbake til ny video på denne kanalen i dag. I dag så er det endelig fredag! Yay! Så jeg vil bare si god fredag alle sammen. Alle til dere som ser på. God fredag. Det er fredag i dag, og det er en... Så i dag så skal jeg kose meg egentlig. Det er veldig gøy å se at dette her er fredag. At jeg lager video på den måten. Det er veldig, veldig bra og veldig gøy. Så ja. Så i dag er det jo fredag. Og i dag så koser jeg meg med Ola. Altså da, i dag er det bare kos. Jeg skal bare kose meg. Og gjøre litt forskjellige ting. Og sånne ting. Og det er gøy. Så ja, så dette var det jeg ville si i denne videoen. Så snakkes vi en dag i helgen. Så ja, takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi i neste video, om ikke så alt for lenge. Ha en fin dag. Ha det!